I dag blir en veldig spennende dag. Legen skal ringe meg for å ta en vurdering på når jeg kan prøve meg på min første intervalløkt. Men aller først så skal jeg ned til fysioen min, Markus, og sette opp et knallbra styrkeprogram. Så følg med da! Så her er greia. Legen ville at jeg skulle ha gjennomført en fysisk sjekk hos dem før jeg begir meg ut på min første intervalløkt. Så da har jeg fått time neste uke. Og egentlig så kan vi bare spole frem til det, tenker jeg. 4-6 days later. Da er jeg tilbake i hybelen i Ås, hvor jeg studerer. Jeg har vært hos legen, og hun fant ingen grunn til at jeg ikke kunne fortsette og øke treninga. Så det er veldig gode nyheter. Og det betyr det at jeg skal ut og sykle langtur på lørdag, etterfulgt av en intervalløkt på tirsdag. Og nå tenkte jeg å ta dere gjennom begge deler for å se hvordan det går. Så let's go! Rapport. 0 grader, jævlig holke. En fin tur. Litt av pitstopp ved kjerka, hvor jeg også nyter et bedre måltid. Jeg er litt over halvveis på 3-timersturen. Formen er ganske ræva, og pulsen er ganske høy. Men det er sykt digg å være ute igjen, da. Kommet meg gjennom noen dager etter langturen. Nå er det den store avgjørende dagen. Neida, men i dag er det intervall på planen. Painkeeven er klar. Så da spørs det om beina også er det. Let's go.
plass foran skjermen her igjen. Økta er fullført, og jeg tenkte å rett og slett ta dere gjennom økta for å se hvor mye watt jeg faktisk har tapt etter disse ukene med kyssesyken. Så da går vi inn her rett og slett. Nå er vi inne på økta her. Som dere ser så har det vært en enkel og grei 4x10 minutter under terskel. Hvis vi går litt nærmere inn, så ser vi at jeg kjørte en ganske kontrollert oppvarming på rundt 25 minutter før jeg startet et like kontrollert første drag. Der snittvatten var på 260,7. Startet på 260 og bygde meg sakte men sikkert opp. Som dere ser på pulsen så er den ganske kontrollert, men jeg har fortsatt de lille hoppa i pulsen da, som ikke er så lett å kontrollere når formen er dårlig. Utover i økta så fortsatte jeg å øke på 10-minutterne, og på den siste 10-minutteren så endte jeg på 310 watt i snitt, med en snittpuls på 161 som er rett innenfor zone 3. Og en makspuls på 167 som er godt under terskelen på 100, rundt 173 slag i minuttet. Så det kunne absolutt vært verre, men det er jo ikke til å stikke under stol at det er en god del under det jeg pleier å kjøre når jeg er i form da. Jeg tenkte å sammenligne med før jeg ble syk med kyssesyken. Og nå er vi på den siste intervalløkta jeg hadde før jeg ble syk. Da hadde jeg trent i 6 uker siden jeg kom tilbake fra lungebetennelse og krageveinsbrudd, så formen var ikke på topp her heller. Men det gir en liten indikasjon på hvor mye formen tappet seg på de 6 ukene uten noen form for intervall da. Så her har jeg kjørt en 4x12 pluss 2x10 minutter. Ser vi på de siste 10 minutterne da, så har vi et snitt på 340 og 350 cirka. Watt, og på siste draget så hadde jeg da en snittpuls på 160, som egentlig er ganske kontrollert, for det er helt på grensa mellom zone 3 og zone 2 i puls. Så det er definitivt mye å gå på her, og jeg må jo kanskje forberede meg på at det fort tar 5-6 uker før jeg er på det nivået igjen da. Det var det jeg hadde for dere denne gang. Hvis dere likte en sånn video og vil se mer av det i fremtiden, så må dere huske å gi en tommel opp og også abonnere på kanalen. Så ses vi igjen neste gang.